Stanislav Grof sier at psykedelika kan gjøre det samme for psykisk helse som mikroskopet gjorde for biologien eller teleskopet gjorde for astronomien. Jeg undersøker dette i samtale med filosofiprofessor Ole Martin Moen. Da LSD ble først oppdaget på 1940-tallet, virket det som om forskerne stod på trappene til en psykologisk revolusjon. Psykedeliske stoffer var uhyre potent, og det kunne virke som om de åpnet for ny innsikt i bevissthetens dype mysterier. Samtidig kunne de ha helbredende effekt på en rekke psykiske plager og avhjelpe rusmisbruk. Men på 1960-tallet oppstod det sterke krefter som ville tvinge hippiebølgen i kne, og dermed ble mye av forskningen på LSD tatt med i fallet. Og siden ble det mer eller mindre forbudt. I de siste årene har imidlertid arbeidet og interessen for psykedeliske preparater fått en slags renessanse, og man har begynt å utforske det fantastiske potensialet for LSD, psilocybin, DMT, MDMA osv. på nytt. Er det mulig at disse stoffene kan forbedre menneskets psykiske helse på dramatisk vis? Kan det fungere som en portåpner til en helt ny form for bevissthet? Det er nettopp denne typen spørsmål jeg drøfter med Ole Martin Moen i episode 104 og 105 på min podcast Sinnsyn.